enda en god bit fra godteposen. I løpet av en uke jeg har vært her nede i Spania, så har det vært utrolig mange digge båter å seile. Og nå er vi ute og seiler Italia 1198, båten som vant VM i sommer. Denne her er litt mer cruising-versjon, men har en kult rullesystem for Focca. Rulla ligger under dekk, men den er rulle uten forprofil, så det er soft hanks da. Gjør at den sparer mye vekt, og gjør også en løsning som gjør at man kan reve forseil om det hadde vært ønskelig. Båten har en mye kule trimmemuligheter, alt gjøres samtidig med håndkraft. Ja, nå er det litt vind. Men det er utvekslinger og virker veldig gjennomtenkt og riktig gjort. Vi seiler kryss. Det blåser frifremknopp, og vi seiler frifremknopp. Båten har et skrog som gjør at det slipper vann i lite vind. Det er ikke noe heksrød i det hele tatt. Den har mye rocker, som er bra for lettvindseiling og kryss. Det gjør også at båten kan fylles med litt ting og tang uten at det ødelegger eller dreper egenskapene. Lett og fin på roret. Hvis du skal samle inn med noe, så må det være kanskje XP38, samme størrelse omtrent. Denne båten koster fra 3 millioner pluss. 220 € uten moms er startprisen, men det er selvfølgelig uten seil og uten noen ting. Båten her koster 280, også uten seil, men med det interiøret og det utstyret den har, karbonmast. Så det er ikke så gæren pris. Mens Exios nå har lagt en linje med mer tur, en turrettet linje med Pure X-serien, så har Italios gått motsatt vei, eller lagt en mer racing-versjon. Begynte med 998 som vant VM flere ganger i tre år, tror jeg. Og så har den 1198 som seiler nå, som også har vunnet VM. Og så kommer det en 50-fots båt til neste år, som også er samme stil. Så Italiots lykkes mer mot racing, mens Exios har lykkes mer den andre veien. Dette er en cruising-versjon av båten, mens det var racing-versjonen som vant. Forskjellen er at denne her har litt mer innredning, litt mer skap. Men ellers er det jo ganske lik. Den racing-versjonen som vant hadde også rorkult. Her er det doble ratt. Dette er en båt som er annerledes styling. De har brukt en arkitekt eller en interiørdesigner som er mer imot vant til å tegne leiligheter. Veldig annerledes enn hva vi vant til å sette i båt før. Italienerne har jo hele tiden skapt trenden på interiørdesign i båter, og alle kopierer. Så forsøker italienske verftene å gå et hakk videre, og det har helt klart Italia-Yachts her gjort. Hvis vi skal sammenligne noe, så må det være Mylius, som er større, mer kostbare båter. Det er første gang jeg har sett en sånn type innredning i en 39-foter. Planløsningen er jo egentlig ganske tradisjonell. Her er det tre lugarer, og så er det to bad. Egentlig så er det tanken at du skal dusje på den ene siden og WC på andre, mens eieren her har valgt WC på begge sider. Det som er spesielle er jo alle de hvite platene. Mye er gjort i glassfiber, og glassfiberdelen også er med å skrive av konstruksjonen. Også har de jo brukt litt beige materialer og mye rustfritt stål. Ikke akkurat det som jeg tenker lav vekt på, men det er i hvert fall kult. Belysningen er spesiell, bare indirekte lys, ingen spotter i taket. Kartbord-bysse, hva er det hva? Her er egentlig ikke en kartbord, det er en stor bysse. Det er to skjølvokser, en på hver side. Her, båten her, hvor det er to bad, så blir de ganske små. Det lille som er av treverk er massivt, og virkelig dønn solid. Det er også kult at det klassiske dekket, tredekket på dørken, går igjen i dørene inntil forpiggen. Det er dobbelt dør inntil forpiggen. Mens i forpiggen og aktelugaren så er dørken en del av inner
modulen, som gjør også at du får en ålreit ståhøyde selv om båten er gjort lavest mulig. Båten har et spesielt skrog. Ideen er at den skal ha minimalt med våt flate når den seiler lett vind, vil si med liten krengingsgrad. Og med en gang det blir litt vind og litt fart, så begynner den å krenge, og så får den en stor skrogstabilitet. Gir litt mer våt flate, men da betyr ikke det så mye, for da er det allerede bra med krefter i båten. Høy rigg. Det er også spesielt med denne båten her, er at den seilte i den lille klassen i ORC. Det vil si at den har egentlig et lavt måltall. De har klart å lure reglene litt. Ved at måltallet sier at den er egentlig treigere enn det den er. Og en av årsaken til det er at den har mye overheng. Det vil si at den vannlinjen er kort når den ligger og flyter helt stille. Mens med en ny krenge så får den lengre vannlinje. Ja, med den spesielle skrogformen så har mye overheng, og det gjør at akterlugarene blir ganske, eller køyene i akterlugarene blir ganske smale, selv om båten er veldig bred over rekken. Men det er bare på dekk, ikke nede i vannlinjen.